Flertallet av de som kjøper ny bil i Norge, velger elbil. Det er unikt i verden. Og det kutter masse utslipp. Vi har spurt folk hva de tenker om elbilpolitikk før årets stortingsvalg. 3 av 4 mener at politikerne må sikre at det bygges nok hurtigladere over hele landet. Og 27% svarer at å bevare elbilfordelene er så viktig for dem at det påvirker hva de skal stemme ved valget til høsten. Elbilforeningen jobber for at elbil skal være for alle.